Ikke glem at du får halv husleie da, Simon, når du støvsuger hos meg. På tide med egen leilighet. Selvåg har rimelige startboliger. Gå inn på selvågbolig.no. Det var Petter Haukeli Olsen, 1-1. Oi, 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 en suser mot to. Kopper vi en. Målskårer igjen, Petter Olsen Haukeli. Slutt mellom Bråd Kopervik. Den endte 2-2. Vi takker Kopervik og dommer 3 for kampen, og ønsker alle vel hjemme.